President, det er ikke mer enn noen måneder siden statsrådene Solheim og Brustad reiste til Norske Skogs anlegg på Follum for å lovprise utviklingen av en ny biodieselteknologi. Det er heller ikke mange månedene siden miljøvernministeren med sedvanlig beskjeden ordbruk åpnet biodieselfabrikken Uniol i Fredrikstad. Man bør kanskje slutte å la seg overraske over avstanden mellom ord og handling i regjeringens miljøpolitikk, selv om mønstret begynner å bli ganske tydelig. Men biodieselsaken handler om mer enn miljøpolitikk. Det handler også om forutsigbare rammevilkår og om tillit mellom regjeringen og den delen av næringslivet som ønsker å satse på grønn teknologi og industriutvikling. Foruten det enorme potensialet for å redusere utslippene fra transportsektoren, er det dette som er kjernen i problemet. Høyre er enig med regjeringen i at det er grunn til å være skeptisk til enkelte typer førstegenerasjons biodrivstoff. Samtidig leser vi Darwin dit hen at annen generasjon vanskelig lar seg unnfange hvis du har tatt livet av første generasjon. Det er vel heller ingen i denne sal som forventer at biodrivstoff skal fritas fra avgift for evig, men vi forventer stabile, forutsigbare rammevilkår for en spennende ny vekstindustri med utgangspunkt i norsk teknologi, råstoff, kompetanse og kapital. Spørsmålet som nå tvinger seg frem, er om det vi har sett i år er et varsel om at avgiftsfritaket for biler og busser som går på strøm, gass, hydrogen og bioetanol fjernes allerede neste år. Hvilket signal er det egentlig regjeringen ønsker å sende til næringsaktører og forbrukere som teller på knappene om de skal satse grønt og fremtidsrettet? Hvilke kommuner vil gjøre som Oslo og kjøpe inn en ny serie med bioetanolbusser hvis det er usikkerhet om det allerede neste år vil være billigere å holde konvensjonelle dieselbusser i drift? Statsministeren har flere ganger stått på talerstolen i denne sal og preket sin prinsipielle begrunnelse for å innføre autodieselavgift for biodiesel. Det hadde vært forståelig dersom han var konsekvent. Det er han ikke. For hva er egentlig regjeringens prinsipielle begrunnelse for at biler som kjører på andre miljøvennlige drivstoff, ikke skal betale for veislitasje, kø og ulykker, mens kjøretøy som benytter biodiesel skal gjøre det? Hva er den prinsipielle begrunnelsen for at biler som kjører på E85 ikke betaler bensinavgift hverken på etanolen eller de 15% med bensin, mens biodiesel må betale fullt ut? Hva er begrunnelsen for at elbiler skal slippe å betale for veislitasje, mens biodieselbiler skal? Det er behov for en helhetlig gjennomgang av avgiftene på biodrivstoff. En gjennomgang som tar sikte på å fremme økt bruk av miljøvennlig drivstoff, men også forutsigbarhet for teknologimiljøer, bedrifter og forbrukere. Klimakur 2020 peker på økt bruk av biodrivstoff som et av de aller viktigste virkemidlene for å kutte norske utslipp i transportsektoren. Derfor er det helt avgjørende at regjeringen endrer kurs før det er for sent, aller helst i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett. Det er ingen skam å snu, særlig ikke i påsken.